baby overlever mirakuløst en bilulykke. Nå må de finne ut hvem som prøvde å ta livet av moren i Bones straks. Og i kveld blir vi med i Rockabilly-bryllup, ukens andre. Følg med i Tre bryllup 1930. Du feel okay? Og du, ja. Punk. Programmet ble presentert av Betsson. For deg som spiller for å vinne. Inneholder ikke fargestoffer eller konserveringsmidler. Kald krem av melk og honning i et praktisk sandwichformat. Kinder Milk Slice. Her gjelder alle knep. Bosch. Invented for life. Noen tar gjerne tran. Andre ikke. Til dem har vi nå laget Møllers omega-3-fisk. Små geléfisk med kjempegod fruktsmak. Med den samme sunne omega-3 og vitamin D som i flytende Møllers tran. Næringsstoffer som er viktige for en optimal utvikling og god helse. Møllers omega-3-fisk. Omega-3 som alle vil like. Hva synes du om det her da? Jeg tenker liksom at du... Jeg synes du kanskje ser litt ut som en stripper. Hæ? Jeg synes det er fint, ja. Jeg ringer deg når jeg er ferdig på det intervjuet, ok? Ha det. Okay. Med opptil 100 megabit per sekund har du nok fart til alt du måtte ønske deg. Bestill større fart nå på kanaldigital.no. Gjør det enklere å velge norsk mat. Se etter dette merket når du handler. Jeg har byttet til OneCall. Jeg har byttet til OneCall. Jeg har byttet til OneCall. Og nå bruker jeg mye mindre penger enn før, som jeg kan bruke på andre ting. Bøker. Interiør. Jeg skal bruke pengene på en tatovering. Verktøy. Dama vil jo ha sitt, selvfølgelig. Så blir det jo mer på barna, da. Det første blir en ny drill. Jeg tenker kanskje jeg skal ha en øl på ryggen. Det er bare å gå inn på nettet. OneCall.no. På onecall.no så ordner du resten der. Utrolig enkelt. Hot på 80-tallet, men nå er han i ferd med å gå i glemmeboka. Alex Fletcher trenger en ny hit. Cora Corman, bigger than Britney, she wants to meet you. I want you to write a new song. She'll die on your way back into love. That's my sweet. I think you may be a born lyricist. What is that word? Wow. Noen ganger finner du inspirasjonen der du minst forventer det. Music and Lyrics. Søndagsfilmen klokken 21 på TV3. På Viasat 4 nå kan du se tegnefilmserien Family Guy, mens det skal bli krim her på TV3 i Bones.